Denna Samuel. Vi nu faktisk börjar inn flickvinsjene. Så hvis det var en flåfer, så har flåskibaren har sagt langt i høydaren at nu vi börjar inn flickvinsjene og spenne sikkerhetsselarna, så at nu for lentingen kjøtt at være. Det ikke galt, ja. Det ikke sånn jeg predikar etter i Prædikarin, men min vogn i Prædikarin har vært sånn at vi får en og fire at selv om alt som vi har godt og nøyot, så får det ikke svære akkurat djupaste spurningen til vi lever under solen. Og vi finner bare svære til djupste livsspurninger handan solen. Og til en forhold vi god i akkurat livet. Og som Prædikarin kommet og narskast endan, så har han akkurat som sagt vi okkur nu, ta i han stafest at alle tingene som vi leiter etter løgn, for ikke å gjøre okkur svære til spørninger som vi virkelig hava, så sier han korsen vi okkur at som vi liva løyve under solene, vi egen om korsen i handa solene, så er det noen ting som vi skulle gjøre. Og det første som han sier vi okkur var i kapittel 9, var liv løyve. Ikke være så svarst økter at du gjør seg livet, selv om du ikke finner oppfyllelse i ødelen som er leit etter. Liv i korsene, men misnøyd ikke liv. Liv det av krossvenen som vi tar seg om. Det var kapittel 9. Og i kapittel 10 tar seg Prædikarin om at liv som er viser personer, og ikke som en dare. Vær viser ut som du gjerst. Teg viser avgjører og i livet. Til kapittel 10. Og der vi kommet til kapittel 11, og vi får ta oss om 4 helt av kapittelen. Og i det det som Prædikarin sier vi okkur, gjer gåar og i livet. Det som han faktisk sier til vær gavemildur og ikke en gramsare. Vær en person som har lagt et djeva fra der heldre enn å være en person som bæra samlar og punter det. Og det som vi får hitja etter det, hvor han sier det, og hvordan det så ser ut. Så la oss lese fra vers 1 i kapittel 11, og suttja hva Prædikarin har lært oss og i det. Og Prædikarin han sier så leis, kasta breitut ut av vattnet, tog til første etter så langt tog gonger. Byt i parster til som du hever, ja, i 8. Tog til veist ikke for vannlukka og i henda kan av hjørne. Ta i skutsjene vår full av vattnet, hettla deg regne i hjørne, og ta i treje fettler, sur og dretta norretter, ved til littjande her som det fall, eller som det fettler. Han alltid hikker at vinden kommer aldri å soa, og han alltid hikker at skudgen kommer aldri å hesta. Lyga lyder som du kjenner lei vindsens, etla hvordan beinene vera til og lyv i hendara, som i baden, lyga lyder vars du hva god for å gjøre, han som virkar til alt samalt. Så sa tøyt om morgenen, og let ikke hånden av kvila ta i løyer mot kvölde. Du veist ikke hva det fer at lukkast, hetta, eller hitt, eller om bare parstar vera gåver. Måtte Herren sikna sitt år. Det kan ligga bia saman og er vite færa inn i teksten. Bia Herre om at du vil gjøre åkken i det, at åpe sinne, at jeg høyrer hva du sier vi åkken i teksten. Og jeg ber her om at du vil gjøre åkken åpen gjørst, og jeg tenker motor til som vi byrja skilja. Og jeg ber her om at du vil åpne okkar vilja og okkar fingrar at gjøre det som du ber åkken gjøre i teksten her. Vi takkar deg for Prædikarin, vi takkar deg for visdommen som han gjør åkken,
Og vi takker deg for praktiske rådene, hvordan vi kunne leve, selv i 2015, norskande 2016. Og jeg ber her om at det er medregner som vi lærer fra sin teksten, kunne hese vikene, hese kommende vikene og tøyene, hjelpe oss til å ta rettere avgjører for hvordan liv Jeg ber her for disse samkommene. Jeg ber for alle timen som her i dag, og timen som lurer og sutja. Har jeg til å hjelpe oss. At minnast at livet under solene farfangd av liv. Men tar vi få egene oppfyre at eisen her tro vi oss, så det kurser en vogn at livet av samarbeidet rett. Og til vi her om tøyne styrke og tøyne visdom og i det dyrve at hele til år som du har lagt med deg hjertet og i Jesu navn. Amen. Det har vært den store enske prædikermæren og godfrøyngren John Wesley. John Wesley var badge Charles Wesley som skriver nekvar av fantastiske sangen som vi eier og okkara sangskatten. Han sier ena for så leis: ta i han som eier himmel og gjør, mynda i te og førte te inn i hendan heim, så setter han til her ikke som anare, men som oppsidare. Og så er veldig visdommer i tog. Det som sier til at ta og god til vi sett okken inn i hendan heim, og i det som vi gjør, og i det som vi eier. Her har han sett til ikke som anare av tog. Du eier ikke det som du hever. God eier det. Men han har sett det som oppsidare. Han har sett det som personen at det var arbeid for tog som God hever lidet her opp i hendur. Og til stendur til arbeid for i anar noen hvordan til omsider det som han har givet her i hendur. Visdomsår fra John Wesley. Så jeg vil leve i en heime for jeg vil halda at det som vil strust fire og strøyest og strevest kvann det at arbeid fire eier og gjør vitt det som jeg vil. Og Gud sier nei. Det gjør du ikke. Du omsider det. Og du sender til arbeid for mer hvordan du brukar og nøyter det som du heldur at du eier. Jeg snakker anvendt til det her i en politisk samfunn som vi lever i det. Men jeg ikke her å være politisk korrektor. Jeg her å ta seg sannleggen i året gods. Og til tog at Salomon som åtte alt. Det kan jeg inn og fyre at alt det som jeg eier, og alt ryddet som jeg eier faktisk ikke. Og tog sier han at største avbjøringen og i livet noen særlig at vi er en samfunn for vi eier så negv og vi legger okker viri i det som vi så har vunnet okken at ikke halda for fast på det men at det var latt vi at djeva det vi er. Og tog sier Salomon i første verset: kasta breit ut av vattnet. Kasta breit ut av vattnet. Hva betyr det? Det betyr først og fremst at brei vil alltid sammenbore vid et eller annet som nei og ikke okken og i løyvene. Brei noe som vi skulle eta og som heldur løyve i okken. Brei var tuttningar mykje. Brei i gamle døven var ikke til at du første millene og du kjøpte fransk eller ropbrei eller 3-kotten eller 4-kotten eller 5-kotten eller alt mulig slø av bollen du bare klippte av finken og så fikk du akkurat det som du ville heva. Det var en strøy av gjerne brei. Det tok der tøy og orske. Og han sier, slepp tøy. Vi ørner om, slepp kontroll av tøy som du strøyest, at sauna der, og at eie. Slepp tøy ut av vattnet. Hva hender ta ut og slipper en breist ikke ut av vattnet? Har du kontroll av tøy? Ta du blæga de ånda som fører det ut eller om man kjekven, og i til løtene at du slipper til breibidanen, har du miskontroll av til breibidanen, og du veist ikke hver han endar, og du veist ikke om han nærkant du for å komme atter til tøyen.
det som Salomon sier i sin teksten. Alt det som du eier, har en hukkbord til det, at du klar til å blegge det fra deg. Og gjøre det, videre til andre. Så sier han, du først få det atter så langt du gonger. At det en øyelig avhverder tekster eisende, hvordan man utlegger det her teologisk. Så kunne vi si, ok, grunnen for at det ble ikke her vekk, tror jeg så for jeg helst skal få og smær atter. Så motivet beina ved skreft eisende. Men mynden fra gamle døven, særlig nere ved Reihavet, som Israel hever 2 mørsk til havet. Det større marsket Middelhavet, og til minne marsket Reihavet, og så ut i Indiske havet, og så det langt sur etter øster etter kinesiske havet. Til fylte skipene nere i Elat, vi farme, som du søgjende sendte av sted, ut i sundet i Reihavnen. Vi tror for ei at jeg får ut i den store verden vi farme, og du visste ikke at du ikke har noe samband med skipene som vi har i det, om skipen, når for å komme atter eller ikke. Men du sender skipet av sted ut i trygg, at som vi sender det sted i fotelfarme, så fer det ene fer, vånande, komme atter vi nødgjøn vøren til okken, kunne gagnøyde og kunne bruke. Jeg også sier som jeg sier, og fyrer meg til denne teksten, det første som kom fram fyrer med, jeg også sier til hvordan man motiverer til okken føringen under øren heimspartiet, på en førerske sluppen der. Selto, nyer til Aberdeen og Grimsby og Tarboyenar og i England, velvidende at vi vet ikke om vi kommer først fram eller hele tiden om vi kommer heimater. Det er også om underspadene og flikkvarene som i luftene som ikke er at øye åkken. Og nekv av åkken som kanskje i her, det kunne i åkere søve av åkere forfreden kunne peke av at jeg miste handan og i min familie og i sluppene som sak. Det er sinter tallmynden som Salomon vil ha at jeg har noe som dyra barst og jeg gjevet av vujere vi tror for eie at vånande får jeg vinning på seg ut men jeg vet faktisk ikke. Men det gjør det likevel. Og Salomon sier at så lenge tog gonger så først du er få akkurst at det fire du er en person som ikke er helder og fast uten noen viljer er djeva det. Viljer er sleppa. En sier så at kasta breid av vattnet er at djeva er til sjølven uten at himprast. Og selv om du ikke vet om du først få en etter her i løgnen, så vet du at tøymen kommer til at du først få denne løgn for å være gavemilder. Hva vil jeg slippe? At det sier bare ikke bare til åkner halvtid. At det sier bare eisen til sånn et annet som vi vil ha kontroll av i løgnen. Vi også om har du kastet ut brei ut av vattnet i samband vi er fyrirkjøva en person. Har du sleppt barskleikanen? Har du sleppt hur som du vil ha kontroll av i hverandre person? Ikke vitande om du får få negativ fire, men du slepper. Og du kastar det brei ut av vattnet og du tror på er god og en eller annen hatt for å lønne mer til atter. Hvordan er vi akkurat som foreldre? Det er det som jeg har strøst mest ved, det er at slippe mine kontroller over mine bøten. Kasta breit ut av vattnet til det kommer til akkurat bøten, som har sitt egna liv, som har sin egna måte å være på. Vil du slippe av kontroll? Og ikke vite ordentlig hvert for hente, ta høyt og slipper. Men lyder av god,
at selv om langt tog gonger, så får Gud å lønne meg fire. Eller ikke være kontrollerende. Og så sier han i vers 2, byt og tjei parstar til som det hever, ja, og 8 parstar. Hva betyr det? Hva betyr det at i stedet fire at gjøre tunner uiløver og i ene investering. En vis med vår la kvinna gjøre sånne investeringer av flere stød. Hvis du også rent futsalige, en person som gjør sånne futsalige uiløver av ett sted, misser alt hvis det er stedet for i fallet. Men en person som gjør uiløver i flere stød, misser ikke lykke nek hvis ikke et av dem støvene skulle færre i fallet. Og til tog han sier, investera det som du hever i flere støv. Men jeg hadde et ultimativt det som han sier er til at ta ut og kasta breit ut av vattnet, og ta ut og en djevare. Ikke være spæren er djeva til ut til flere det som du hever. Investera i livet av flere mennesker til iveskådet som du hever. Investera til iveskådet i rydde gods og imensk støvun her som du djever. Hvis du gonger i luftene og du djever til luftene, så sier Salomon, ikke bare djeva til luftene og i Guds rydde. Vi vet at djeva av imensk støvun for du hever et hjärsta for du som imensk folk rundt heimen djera og i Guds rydde. Så du investerer ikke bare her, men du investerer eisene her ute i ångstestander. Hver Guds folk er til verska, er bytja Guds rydde. Jeg må si, som pastor burde sagt, til må gjøre alt her på en. Og så skulle vi omsette det å få det ut i ångstestander. Jeg hadde ikke at det er maten å gjøre det på bæra. Jeg hadde ikke her legge det et eller annet hjerte som tid suttje her ute. Gjev så her til. Og investera her. Men ikke glemme her som det der. Jeg måtte lykke å si at jeg hadde eisene. Men så gjør det. Salomon er ikke interessert av å si nå må du gjøre alt av ene sted som det gjør mer godt. Men gjør det ut det som det eier og gjør til flere. Jeg får at utfordre til det. Og spør jeg det spørningen. Er du en som blekar breie ut av vattnet hele tiden? Gjever du? Investerer du i det som du sørst hever et evet vire? Gjever du bare i en sted? Salomon sier, vær en person som bryr å gjeva og investera i flere støv, og i mennesker som du sørst er vi i Guds verste og i imensk støven, så du er en pastor av tog. Så sier Salomon i disse versene til du veist ikke hvor vannlukka kan hente hjørne. Og det er simpelthen at du veist ikke at hvis du investerer alle dine penger og alle dine ogn og alle dine orske og i ett ting og en vannlukka rekate så har du ikke annet så du har investeret ditt liv i. Og det var ikke folk rundt om det som kunne komme til her til hjelper, til du ikke har investeret i deg. Ta to har bruk for hjelp. Ordene sier så leis, ordene nøyjan sier han, ta noe miskunn gjer mot dine fataka, læner herren, og herren skal løne hon til gåa, og i ham gjer. Salomon sier, livet snur seg ikke om at kratta tilsyn og kratta under seg. Livet snur seg om å være en som investerer i ånder. En høvende sier det så vel, til nekv som penger kan kjeipa, men til enda mer som penger ikke kan kjeipa. Penger kunne kjeipa det en sång, men ikke svøvn. Penger kunne kjeipa det bøker, men ikke visdom. Penger kunne kjeipa der mat, men ikke matarlyst. Penger kunne kjeipa der flott prøye, men ikke vekerleika. Penger kunne kjeipa der hus, men ikke heim.
Pengar kunne utvida heilva, men ikke helsebåt. Pengar kunne utvida stuttleika, men ikke salarfri. Pengar kunne gjeva der luksus, men ikke nøgtsem. Pengar kunne gjeva der underhalt, men ikke glede. Pengar kan så kjeipa en kross, eller vi pengar kan så kjeipa en kross, men ikke en frelsere. Og dette er galtande for okken, det sørste som han sier, pengar kunne kjeipa der en sankommebygning, men ikke et samfunn til et tryggvand. Og så kommer vi til vers 3, og Prædikarin spyr, ja, men hvor skulle vi kaste akkurat brei ut av vattnet? Og hvor skulle vi investere i negv som er rundt om okken i akkurat livet? Les vers 3 ved meg. Ta i skudgjene våre fotl av vattnet, hettla til regn i hjørna, og ta i treje fettler, suret eller norretter, ved ta littjande her som te fettler. Det som Prædikarin sier i versen her er dette, at alt det som vi får, eier vi i fleste før unge i at det kommer til dere. Til tilfanget som er givet her fra skaparen. Han bruker myndene av skudgjene som er full i regnet. Fylte to deg? Spyr Prædikarin. Gjør det to at regnet, eller skudgjene fyltes ved regnet, og som øste så vætene i hjørna, så at grøyen kunne vekse opp, så at vi kunne utnytta og ut innan nere ur vattenorskene som vi så samla sammen, 8 negran leiklod i tog. Hva er det Sverige? Nei. Så det som du så hever og gagnøyder er ikke negra som du hever vunnet her sjølven til givet her av skaparen. Han investerer jo i det. Og så sier han, og treje som fettler, soret eller norretter, det var litt her til tøyen er at bruka. Det er nok stuttlig mynd, at det er en mynd fra en ikke nyskriver lov i Israel gamle døven. Og det var hentan. Så var det 2 bønder, og marsje i middelbøndene var en av som sted, og gjør en skov. Og så var det så at hvis et tre fattel, og det tre er dette antall norretter, eller soretter, hvis en pastor av tog trenen som datt kom inn og marsje til henne bøndene, så åttet han bønden til å pette av trenen som datt innom hans her marsk. Hva kunne jeg bruke treet til? Jo, han kunde hugga bränne. Så att han kunde köra det ånen att hitta husene. Han kunde se det sunter och ge det så att han kunde bygga och på urtøy. Vi örnåren banden som kjølt treje stod av marsjen eller innenfor marsjen honom, så visste de at ta ut av fettler er det god som fettler det, og det til han som fer til treje til han har brukat. Vi örnåren til tilfanget som givet her og mer opp i hender til okken å bruka, og det givet her av gode. Halt du ikke og fast og i det som at det tutt. Det det som elsker ved skaparen. Skaparen skapte bort ur onken. Han sier, vær og det vær. Alt tilfanget som vi heva under solene skapt vi åregods. Han sier, vær og det vær. Vær tre og tre vær. Vær luft og luft vær. Vær og det vær. Og så sier han ved skapningen, to skapninger. Skap to neka bors urtøy som har skapt. Du er ikke føre for å skapa bors ångon, men du er føre for å skapa neka nytt bors ur tilfangene som har givet til å skapa vi. Så vi skapande folk. Og vi gagnøyt av tilfangene som skaperne har givet okkom. Men vi må ångande gløyma at vi ikke føre for å skapa bors ur ångon. Det som vi skapar bors ur alltid givet okkom av honom som eier det. Så får han ta seg til han bøtkene av folk som sier vers 4. Han alltid hikker at vinden kommer aldri å sova. Og han alltid hikker at skutjen kommer aldri å hesta. Her tar han til deg
som så värn i liven at de hittar skutchen att det mynda böndan och han får ut och han hickar att skutchen och han säger lörsta väver det. Nej, jag hade att jag sa inte det. Utan nästa högsta så bo i förjun. Nej, jag får innan det. De ångade vara några så. De ångade vara några att hästa. Hva händer hvis vi blir ett folk som ångade ger några till nytte, som ångade är det alltid hyggre att omstående. Nej, omstående är inte bara en tid nu. Jag føler mig bara en sås nu. Nej, jag føler inte orske. Jag føler inte det till att det ska göra några som helst. God säger vi åkken, vi människor som uita, som färd till värska, självt skutchen inte så lovande ut det, färd till värska. Færdig arbeid kjølt manamorgen som du tunker. Færdig verska kjølt det ikke ser så lovande ut vi som det stående noen og i haven noen eller hva det som skal være arbeid nå. Mitt arbeid korslig av færdig verska og tryggva god skal utvige meg til som færdig etter. Hvis du så verden at du alltid til den hikker til den omstående så kommer du ånka det gjøre nære i livet og du kommer ånka det investere nære i livet og du kommer være en letinge, og en letinge en dare. Og til ikke vise personer. Det det som han sier, han sier det beint fram. Men det mest til han som sier reisende. Han sier i vers 5, lyga lyte som du kjenner lei vinsens. Vi har haft nega vindsystemer. Ja, vi vet hva 18 kommer fra. Men vet du hva vinteren som rakte ut vinduet kom fra? Vet du hva han var i åren? Vet du hva opprunnet til han var? Vet du hva kan du si mer at han har rakt Vestersøyen av Tvinnhusen hva han fornast? Vet du? Og så sier han, og lykke lykke som du vet hvordan beinene vil til i henne som ber baden. Vi vet ikke om mysterium av hvordan baden vil til, og vi kunne fylke at her nødvendig mannen i morløyve, og så ikke hvordan baden utvikles. Men tanferen tja sanon til festa seg i etje og tever til et nytt liv et mysterium. Vi kunne si vi sutja det hendur, vi sutja hvordan det hendur, men det hendur og hvor det hendur akkurat så leis, varst du hvor det så? Hever du kontroll av det? Og vi kunne si hvis den kan gjøre nek. Ja, men ultimativt så har vi ikke anelse for hvordan det hunker sammen. Og vi kunne omgående svære hvor spørsmålen hvor det akkurat såleis til at det designet og i naturloven skaperen hvordan det skal være. Jeg har ikke kontroll av det. Ja, vi kan kunne hjelpe til og kontrollere noen ting, men ultimativt det to ikke i kontroll av det. To vet ikke, og jeg vet ikke. Og til en av høvestingene, som han sier i versen, to har ikke kontroll, to vet ikke, men det ferdig ikke til å si, to gjør det ikke. Men av to jeg ikke vet, så gjør det noen korsene. Og det det som han sier i vers 6. Så sa tøyt om morgenen, og led ikke håndene kvile ta ut av løyer mot kvølte. Så du vet ikke hva det fer at lukkast, hett eller hitt, et om bare parster være gåver. Vi gjør noen, selv om du ikke har kontroll, selv om du ikke vet, vi arbeidsammer. Ut, ferdig verska, gjev, investere i Guds rike, investere i mennesker. Vi personer som aktiver, proaktiver, og ikke reaktiver. Vi en person som setter fire at jeg skal få en bursdag ur fra morgenstund til kvölde. Han sier ikke det at vi skulle arbeide kvölde fra 12 morgen til sent om kvölde. Det har vi ta seg om over. Han sier ikke til må ånga det kvila. Han sier bare vær til reier eller arbeide nær som helst. Vi alltid klarer. Vær om morgenen eller vær til om kvölde.
Så hva sier Prædikarin vi åkken i denne teksten? Han sier det for det første, han kallar åkken til å være djørv menneske, som djeva borster av okkara, selv om det åtrykt, og trykva oppa god for å lønne med atter, og ein eller annan hatt. En person som djever sine penger, til stedet sikker at du først mer penger til fire, men god sikna det av annan hatt. Du som slipper og vil fire jo en person. God djever til nega til fire, selv om lengt du kan genka. Og det er kanskje et oppbyggt forhold av nødjon som har brått i nekvar. God det som slipper kontrollen av dine bøttene. Og djev det ivel god, vi at selv om langt tøy kan genka, så får bøttene at Guds navn og i syne løyve. Selv om det ikke er akkurat på tannmaten som har engst, det tog engst. Og så sier Prædikarin vi okken, han kallar okken til at vi kjenner at okken vantar makt og styrke og kontroll at avvirska og brøyta løyvi under solene. To hever ikke styrkene, løyt tøy og god at han hever. Og han kallar okken kreativt og aktivt at bruka til tilfange som giv i okken, og i tøy som vi liva i det. Så sier du kanskje, ja, men jeg har jo ikke brei jeg kaster ut av vattnet. Det er John Wesley, han sier så leis, best i oppsideren, han vinner så nek som han kan, han spærer så nek som møvlet, og så gjever han alt. Og du sier kanskje, men jeg har ikke nek å gjeva. Jeg har ikke nek å brei jeg kaster ut av vattnet. Søvann som er og bo på rønte jeg fortelja, sørste sondag er en søvann som vi at være i min høtte, og det er en smadrongren som kom til Jesus ved sønne breie. 5 little brei og 2 fiskar, en greip av fiske. Vært han ikke til 15.000 folk? Nei. Men han kastet sitt brei ut av vattnet i handen dagen. Han visste ikke hva for å hende ved sånne medpakka. Han visste ikke gang om han får bli mettor til han gav han borster. Men han opplevde at ta og han er givet god til Jesus sin medpakka, og han trakka i atter, og han observerer hva hende, så fikk han suttja et under som han ångan det se over. Og det var til at god tog til lytta tilfanget som han heier, som mamma hans er givet gjennom. Og han gav det i Guds hender. Og lærersvannar kom og fåre, og kom og fåre, og kom og fåre, og det var mer enn nok til ødel, og ødel var mett den dagen. Det er fantastisk. Til å lytte til for som sin her dronken gav til god. Og det stender ut i teksten at 12 kurvar av breie og fiske lobe av den dagen. Det var 12 lærersvannar. Jeg var ikke det var en parstel lærersvannar, men jeg råkner vi at tanndronken kom heim den dagen ved en større medpakka heim enn han får stav i fra mammas øyne. Og han kom, han genga det heim, hva er det jeg finner? Og mamma spør, hva er det for næga? Ja, det er medpakka som du gammer. Medpakka som du gammer. Ja, men det er løytlein. Ja, men Jesus gjør det han ståran. Tui at sjalt lengt tui skal genga det som du djever for han er djeva til atter og ein et annan hot og i løyvene til han skal lyfte til tui. Tu veist ikke hva det er, men da det kommer fra gode så er det bare godt. Ikke alt det som du er håpa eller råkna vi eller som møter du en tørrum beint nu, men det stiller til en avgjort tørver og djup tørver i løyvene. Og hesen dronken sier vi kom ikke bare heim via en større medpakka, men han får sted og levde sitt liv via en spilt og nødgen hjerte åpenbering av for Jesus vær. Til han sa hva Jesus kunde gjøre ved en lyte. Så kære viner, kære bror, kære syster. Hvis du sier at du ikke er brei her og kastet av vattnet, takk så til minsta som du hever, og til som du heldig kan skal være lyte, og gjev til alle Herren. Og investera til i Guds rydde, og sutt hva Jesus for å gjøre vidt her. For jeg sier til ham,
Det trykker at ultimativt skaparen tog eisende sutt brei og kastet det ut av vattnet da han sendte sin son nye til gjerr. Han sa dyra bærast, han sa soner. Vær det breie som han kastet ut. God sjálfur gjørdes menneske og bleiv ein okkara. Ta var det vi tog fri eia at breie skulle venda atter. Meg rykare enn til for. Vi mennesken som fortapt. Kommer at kjenne Jesus Kristus som sin frelsare. At føre deg inn i himmelen her som god Det gjør det god. Og tar vi kastet okkar brei av vattnet, gjør vi som god gjør det. Og det mye kall til tøyne her i det. Det kanskje det største som du kan gjøre bare nå av tøyne brei å si God, jeg har vilja hilde mitt liv for meg selv. Jeg har vilja givet det til tøyne. Jeg kaster mitt liv til tøyne. Mitt liv mitt brei. Og du gjør det i Guds hender. Du gjør ditt liv til Jesus. Du ber han komme inn og være til en frelsare og til en herre og til en viner i livet. Og lønner som du først evet liv. Lønner som du først bostad hele andans ut her. Lønner som du først at liva liv under solene vi ljøsen inn i handans skudgjende så god til en atlan vi tøyne liv. Det det største du kan gjøre ved det. Og kære bror, kære syster som kjenner Jesus, måtte vi være et folk som ikke gramsa og bare fytla opp under åkken, men at vi gjør gåar og løver, at investera i Guds rydtje, at investera i det som vi vet er et evet vire, av ötlund tøy som vi eier, og ötlund tøy tilfønnsene som god til vi giver okken at omsida. Til og to eier ikke det som halde det eier, bare en oppsidare, og en der skal jeg stande til arbeid og til svars for han som spyr med hvordan jeg vil omsida det som han gav mer i hender, og hvordan jeg vil investere det som han gav mer og ter i hender. Slå bia sammen. Jesus, takk for det at Prædikarin i åretøynen, praktisker. Vi kan gjøre noen konkret ting uten at si og male akkurat hva det til at det så imest. Vi er en så stor skære av mennesken. Men jeg ber her om at vi skal forheime det og huske om hvordan vi gjør gåar og uløver i akkurat liv. Og tega noe sti affære til versk og soa og hesta og sutja hva til skapar på seg urtøy her. Gjev okkur trygg til at vi vite ikke, som teksten sier, vi vite ikke hvordan det verer. Men vi kjenner han som veit. Og du kastar dere tøyner hender. Og takkar deg for det. Møvleggene være sammen i det. Og i Jesu navn. Amen. Kan du få tonleggene der og sangene der opp? Vi har sånn ikke verer, så har vi et forbønn. Vi har forbønn her kvann sånn det, og vi får heida folk om at om det er så du ønsker at onkel bier sammen vidt der, 4. Eller du ønsker at tåsa vi onkran, så det folk her at tåsa vidt. Til det velkommen med, vi synes jeg frem og prater vi onkran, så følger det et rom her onkran her. Eller om det boia til møte i livet og folk først det, så det velkommen at jeg stekker etter og prater vi onkran. Her sikkert kom, her en fantastisk god vike, og vi suttjast.